Ok, alle sammen, velkommen til seminar, webinar om brexit, Norge og nye handelsavtalen. Mitt navn er Ulf Sverdrup, jeg er direktør ved NUPI. Det er veldig hyggelig å ha stort besøk her i dag. Vi har fiskeriministeren på besøk, og i tillegg så er det jo veldig mange som har vist interesse på seminaret, så det er veldig fint. Den nye permanente handelsavtalen mellom Norge og Storbritannia er nå på plass. Den ble undertegnet, eller ferdigstilt, i begynnelsen av juni. Og vil sannsynligvis bli undertegnet i juli, og Stortinget sitter og ser på denne saken nå. Den er ikke en liten avtale, den er i volum, så er den veldig stor. Det er 1626 sider, så man har knapt nådd og lest hele teksten. Og samtidig så er denne avtalen mer omfattende enn alle frihandelsavtalene Norge har via EFTA fra før av. Men samtidig den er mindre omfattende enn EØS-avtalen. Avtalen mellom EFTA, for det er ikke bare Norges avtale med EU, det er avtalen mellom EFTA, altså Liechtenstein, Norge og Island, som har skrevet en avtale sammen med Storbritannia. Og EFTA-landene har også forhandlet som en samlet gruppe. Denne avtalen dekker handel med varer, om opprinnelsesregler, om tekniske handelshindringer, om offentlig anskaffelse, statsstøtte og masse andre bestemmelser. For Norges del så har det vært viktig å få i stand en avtale med Storbritannia, fordi Storbritannia er en viktig handelspartner og partner med Norge. Norge har hatt som posisjon at man ønsker å ha så like forhold til Storbritannia i fremtiden som man hadde under EØS-avtalen. Og i tillegg så er det selvsagt viktig å prøve å få like gode vilkår for Norge som EU-landene har fått med Storbritannia. Nå vil det være ulike vurderinger av denne avtalen. Regjeringen selv sier at denne avtalen sikrer stabilitet og forutberegnelighet, og man er tilfreds med vilkårene man har fått. Men samtidig så er man tydelig på at man sier at man ikke har fått en like god avtale som man hadde allerede med EØS-avtalen, og det vil være en del hinder på veien. Ulike handelshindringer som vil skape friksjon på noen aspekter. I dag skal vi se nærmere på denne nye avtalen. Spesielt skal vi se på spørsmål knyttet til fisk og sjømat. 3-4 spørsmål reiser seg sånn overordnet. Det første er jo hvor stor er denne avtalen, hva dekker den og hva er den ikke dekker? Det andre spørsmålet er jo selvsagt hvor god er avtalen, og hvem synes den er god og hvem synes den er dårlig. Det tredje spørsmålet er mulige spørsmål rundt ratifikasjon, politisk behandling av avtalen, eventuelt også spørsmål om etterlevelse og tvisteløsningsordninger i denne avtalen. Endelig så er jo et punkt der ute om denne avtalens relevans og betydning i forhold til eventuelle andre avtaler Norge eller EFTA-landet skulle ønske å kunne inngå. Er dette en slags ny modell, eller er det ikke en ny modell? Så det er mange spørsmål, og vi skal, som jeg har sagt, et særlig blikk på sjømat og på fiskeri. Og vi er selv glad for å ha med oss fiskeriminister Odd Emil Ingebrigtsen her i dag. Men vi har også et bredt team med forskere. Vi har min egen kollega Arne Melkjord, som skal snakke litt om avtalen, om forhandlingene og forholdet mellom fisk og landbruk. Vi har Kristel Elvestad fra Universitetet i Nord, som skal snakke særlig om veterinær- og grensekontrollaspekt. Og så har vi Trond Bjørndalen fra SNF, som skal snakke litt om fangstkvoter og fisk. Skal jeg også si at litt av bakgrunnen for dette seminaret er ikke bare frihandelsavtalen, men det er også denne boka her, Sjømatnæringen og Europa, EØS og alternativene. Arne Melkjord og Frode Nilsen som har redigert den. Den er på universitetsforlaget. Den er åpen tilgang. Folk kan være lasten her helt gratis. Og mye interessant å si her, og av og til så er det sånn at forskning faktisk ligger litt foran politikken, så her har forskerne sett på mulige effekter av ulike typer tilknytningsformer. Så vi skal holde på i liten tid her, frem til 11:45. Det vil være anledning til å stille spørsmål, så send inn spørsmål Q&A, og hvis vi får tid til det, har fiskeriministeren vært så hyggelig at han har sagt at han skal hjelpe til å håndtere noen av de. Så
Med det så har jeg lyst til å ønske velkommen til fiskeriministeren til NUPI, for han her fysisk, det er fantastisk hyggelig å ha noen også på fysisk besøk. Så skal jeg bare wipe ut her, og så vi holder koronareglene, og så skal du få ordet. Ja, takk i like måte. Det artig å begynne å treffe folk litt mer fysisk etter å ha blitt firkantet i øynene det siste året. Og så har jeg jo lyst til å si at nå klarer jeg ikke å huske alle spørsmålene du listet opp i sted, men det er også grunn til å huske på at det finnes en alternativ. Stille meg her, ja. Det finnes jo en alternativ virkelighet, nemlig en virkelighet hvor vi ikke hadde fått på plass et avtale, og hva vil situasjonen ha vært da? Så da må jeg si at det er veldig hyggelig å være til stede, og temaet er jo både veldig viktig og høyst aktuelt. Det samarbeidet vi har med våre nære naboer er jo utrolig viktig, ikke minst når det gjelder eksport. Og det er jo i dag et spesielt søkelys på markedsadgang og Storbritannia. Og sjømatnæringen har jo alltid hatt blikket rettet utover, og er også den næringen som ofte er merket det først hvis det skjer politiske endringer, valutaspørsmål eller konkurranse fra andre leverandører. Det er nesten så banalt at laksen ute i verden er mer kjent nesten enn Norge selv, og da er det ofte det første som man prøver å straffe oss med hvis vi skal bruke det uttrykket der. Og så har det vært litt av et år vi har bak oss. Vi som regjering så har vi måttet håndtert en krise fortløpende, det som å skyte på et bevegelig mål, samtidig som man skal håndtere hva vi skal si, ordinær drift og legge grunnlaget for det som kommer når vi er på vei ut av krisen og fremtiden. Men næringen har jo klart seg veldig godt gjennom krisen. Vi var veldig spent for litt over et år siden hvordan kom det her til å gå. Og jeg tror kanskje at næringen, både innenfor for fiskeri og sjømat, har hatt med seg en kultur hvor man er vant til hyppige endringer, enten det er været eller hvordan fisken vandrer. Så jeg tror det har kommet godt med i å håndtere en så ekstraordinær situasjon som koronakrisen. Og så har det vært veldig viktig for regjeringen å bidra til at den kom seg godt igjennom pandemien. Og jeg må si vi har brukt enormt med tid. Vi har hatt ukentlige møter med hele fiskeri- og sjømatnæringen i et såkalt koronautvalg, og det har løst mange utfordringer og problemer ganske hurtig. Og en sånn fortløpende dialog tror jeg vi kommer til å fortsette å ha, kanskje ikke hver uke, men det har vist seg at det har vært veldig nyttig. Så la regjeringen 20 milliarder ekstra på bordet til GIEK for at eksporten skulle flyte, og aktørene skulle være sikre på å få oppgjør for sine salg, og det har vist seg å ha vært veldig viktig. Så har vi også underveis måttet ha gjort en del fiskerireguleringsmessige endringer for å møte en ny markedssituasjon på grunn av korona. Det første jeg måtte gjøre som fiskeriminister var å oppheve pliktene i Nord-Norge, og det for de som vet om de, så er det omtrent som å prøve å forby våpen i USA. Men det var helt nødvendig i den koronasituasjonen vi var i, og hvor hotell- og restaurantmarkedet forsvant over natta. Så håper jeg jo at vi fremover vil bevege oss mot en enda mer normal situasjon, både i markedene der ute og her hjemme. Og så må det jo også sies at det å gjennomføre forhandlinger digitalt er todimensjonalt, så det at vi har fått på plass en etter min mening en såpass god frihandelsavtale, synes jeg er veldig godt gjort. For det, du mangler den praten over kaffeautomaten eller i pausene som du får i normale fysiske forhandlinger. Så jeg vil gi ros til embedsverket for den jobben som er gjort gjennom forhandlingene. Og så henger jo norsk sjømat og eksport tett sammen, og vi er helt avhengige av verden der ute. Og markedsadgangen handler jo om handelspolitikk selvfølgelig i bred forstand. Vi må arbeide for lavere tollsatser, for forenklinger i handelen, og finne gode løsninger som ivaretar trygg sjømat kontinuerlig. Og vi jobber jo daglig på alle handelspolitiske arenaer, multilateralt mot flere land, og regionalt og bilateralt. Samarbeid i EFTA er viktig, og vi jobber både gjennom EFTA bilateralt for å bedre markedsgangen i etablerte markeder, men også å utvikle nye markeder. Og denne typen avtaler er et veldig viktig supplement til det multilaterale arbeidet i WTO og gjennom EØS-avtalen. Så med andre ord, vi må jobbe på flere fronter samtidig,
Og så må vi hegne om det internasjonale samarbeidet, fordi Norge er et lite land, selv om vi er en stormakt på havet, så er vi helt avhengige av samarbeid med andre land. EØS-avtalen er jo i så måte står i en særstilling. Det er Norges mest omfattende og internasjonale avtale. Den bidrar til markedsadgang og forutsigbarhet i våres handel med Europa. For selv om norsk sjømat har verden som sitt marked, så er Europa og nærmarkedet de største. Bare i Nord-Norge er det 15 000 direkte årsverk innenfor fiskeri og sjømat, og det er grunn til å nevne at uten EØS-avtalen så vil grunnlaget for de her arbeidsplassene forvitre. Og sånn sett er det veldig viktig at vi ikke tar EØS-avtalen for gitt. Og nå skal det jo starte nye forhandlinger i nærmeste fremtid og holde på å forberede det. Men det er en bunnplanke for tusenvis av arbeidsplasser langs kysten vår, og ikke minst lønnsomme distriktsarbeidsplasser som vi trenger mer enn noen gang nå etter korona. Så er det også sånn at handel med sjømat reguleres av en særskilt protokoll som heter protokoll 9 til EØS-avtalen. Derfor så møter norsk fisk fortsatt importtoll og andre handelshinder i EU. Og fra norsk side så har vi siden 1994 brukt de anledningene vi har til å forbedre markedsadgangen. Og selv om betingelsene har blitt gradvis bedre, så er markedsadgangen fortsatt ikke god nok. Og så må det jo sies at vi har fått til noen forbedringer i frihandelsavtalen med England. Jeg skal si litt mer om det senere. Å sørge for bedre markedsadgang enn det EØS-avtalen innebærer er et prioritert arbeid. Parallelt med inngåelsen av den forrige perioden med EØS-midler fikk Norge videreført og forbedret en rekke tollfrie importkvoter. I hovedsak for sild, makrell og reker. De her kvotene løper ut nå 30. april. Og nå skal ifølge avtalen de her kvotene gjennomgås. Og forberedelsene til de forhandlingene pågår nå, og det blir en mulighet til å diskutere ytterligere forbedringer av markedsadgangen i EU. Våres målsetting er at importkvotene skal tilpasses handelsmønstre og norske eksportinteresser. Og vi mener at det er både i Norges og EUs interesse å legge til rette for mer handel med sjømat. Vi er unions største sjømatleverandør, og EU er med sin lave selvforsyning avhengig av import. Og norsk sjømat skaper også tusenvis av arbeidsplasser i EU for bearbeidet produkter. Det er også en tid hvor både Norge og EU har store ambisjoner for en grønnere økonomi, og der finner vi mange av svarene i den blå sektoren. Fra norsk side ønsker vi derfor også at forhandlingene skal se utover bare en gjennomgang av 10 tidsavgrensede kvoter som vi hadde i forrige periode. Det her har det for så vidt vist seg tidligere krevende å få EU med på. Når det gjelder WTO, så er jo denne forsamlingen kjent med, så pågår det ikke forhandlinger innenfor rammen av WTO når det gjelder markedsadgang for sjømat. Men det som er relevant for sjømatnæringen er likevel at det pågår forhandlinger om fiskerisubsidier, som jeg ikke skal gå nærmere inn på her. Men WTO er også en egnet arena for å knytte kontakter og andre bilaterale møter for å drøfte saker. Selv om dette nok fungerer best, ikke på det rent digitale, men i forbindelse med fysiske møter i Genève. Så over til handelsavtalen med EFTA og UK. Så jeg skal si litt om. Det er godt nytt for norsk sjømatnæring. Så er det jo sånn at den omfatter jo veldig mye annet enn bare sjømaten, og det var veldig viktig å få på plass en helhetlig avtale for øvrig norsk næringsliv også. Det som er godt nytt er at alle tollettelser for sjømat som Norge har hatt gjennom EØS-avtalen videreføres med Storbritannia. Og det innebærer blant annet tollfrihet for fersk og hel hyse og torsk. For eksporten av fryst hyse er Storbritannia et helt avgjørende marked, og uten en avtale så vil hyse ha 6% toll og torsk 12% toll. Fryste piller og reker vil møte nulltoll fra 1. januar 2023, og så trappes tollet gradvis ned til 5% nå ved avtalens ikrafttredelse, og så trappes det ned til 0% da i 2023. Og så har vi fått en
god tollfri kvote som kan benyttes i nedtrappingsperioden. Dette har også vært et spesielt prioritert område. Det er 120 årsverk på Senja alene som jobber hvor vi har den nasjonale kryngen for rekeindustri, og sånn sett så er de 120 årsverkene redda fra utflagging med det vi har fått til i avtalen. Så har vi også fått til nulltoll fra ikrafttredelse av avtalen for fryste filéer av hvitfisk, unntatt torsk, hvor vi har en større kvote. Og det her Storbritannia er også helt avgjørende for eksporten av fryst hysefilet. Så må det sies at filet er også definert som bearbeidet produkt fra norsk side, og for landindustrien som har dårlig lønnsomhet, så er ca. 1 prosentpoeng bedre margin, betyr veldig mye. Så jeg tror det her betyr både summen av det vi har fått til, har betydning for den norske fiskeindustrien. Så har vi fått tollfrihet fra avtalens ikrafttredelse for fryst filet av makrell, og her eksporteres det lite i dag. Men her tror vi det også er et potensial, noe som også pelagisk sektor melder opp. Så opprettet Storbritannia 15 tollfrie importkvoter for sjømat, og kvoteregimet er forenklet sånn at det blir lettere for næringen å benytte seg av kvotene. Og, ja, da kan vi nevne altså, fryst sild for eksempel, det er det litt over 600 tonn, fryst sildefilet litt over 600 tonn, og fryst makrell 800 tonn. Dette er kvoter som er økt litt grann. Og det er også etablert en kvote for krydder og eddikbehandlet sild, 200 tonn. Og dette er også ting som er relevant for norsk fiskeindustri. Så jeg håper de her kvotene i pelagisk sektor i kombinasjon med tollfrihet for fryst makrellfilet kan bidra til å øke eksporten av pelagiske produkter. Så vil jeg også trekke frem at vi har fått tollfri markedsadgang for levende, ferske, fryste produkter av kongekrabbe, snøkrabbe og toskekrabbe. Det er ingen forbedringer for laks. Tollsatsene er 2% som er gjennom EØS-avtalen for fryst og hel filet, og 13% på røkt laks og 4% for annen BRB-laks. Her må man vel kunne si at sjømatnæringen hadde store forventninger og er sånn sett skuffet i forhold til hva de hadde forventet på forhånd. Selv om vi totalt sett også må ikke glemme å tenke på den alternative virkeligheten uten en avtale. Så litt om UK-avtalen og veterinær grensekontroll. Det legges opp til en effektiv veterinær grensekontroll for å sikre at varer ikke forringes på grense og at de kommer raskt ut på markedet. Norske varer behandles på samme måte som varer fra EU, og dette er særlig viktig for sjømatnæringen. Og så innføres det helsesertifikat fra 1. oktober i år og veterinær grensekontroll fra 1. januar 2022. Storbritannia har jo forlatt EU. På mange vis kan vi si at Norge har litt ufrivillig i flere sammenhenger blitt blandet inn i skilsmisseoppgjøret mellom Storbritannia og EU, men sånn er det. Og sjømatnæringen er jo godt orientert om det her gjennom en arbeidsgruppe i regi av Mattilsynet, og da tenker jeg spesielt på det her med helsesertifikater, hvor det også er viktig å prøve å finne digitale løsninger som skal bidra til at det flyter enklere. Så helt avslutningsvis har jeg lyst til å si at vi må ikke ta markedsadgang for gitt. Dette er et fortløpende daglig arbeid for et lite land som Norge. Så må vi samarbeide med verden rundt oss. Og spesielt for fiskeri- og sjømatsektoren er vi helt avhengig av å eksportere det vi fisker eller det vi produserer innenfor oppdrett. Vi arbeider kontinuerlig for å forbedre markedsadgangen og bidra til gode, forutsigbare rammebetingelser for sjømatnæringen. Og frihandelsavtalen med Storbritannia er et eksempel på hvordan vi ivaretar sjømatnæringen sine interesser. Denne næringen er utrolig viktig for Norge. Hvis vi tenker 35 år tilbake i tid, så er det egentlig historien om det umulige som ble mulig. Det er en næring som har stort potensial for vekst i årene fremover. Hvis vi klarer å løse en del av bærekraftsutfordringene og samtidig sikre at vi har forutsigbar og god markedsadgang. Jeg ser frem til å høre innleggene nå på seminaret og så til en videre diskusjon. Så da sier jeg foreløpig takk for meg. Og så avslutter jeg med å si at det er in cod we trust, som står på t-skjorta. Tusen takk for det. Jeg må bare wipe out her. Tusen takk for det. For å si litt om de generelle rammebetingelsene.
og betydningen av internasjonale rammebetingelser for handel med sjømat, og også si litt om detaljene i den avtalen som er mellom EFTA-landet og Norge og UK. Men da gir jeg ordet direkte til Arne Melkjord, min kollega, seniorforsker ved NUPI, skal snakke om brexit, Norge og den nye handelsavtalen. Arne, ordet er ditt. Vær så god. Mange takk. Kan dere se mine slides? Ja. Okay. Ja. Og hører meg. Veldig bra. Ja, hyggelig å være her. Så håper jeg at vi snart kan møtes i fysiske seminarer igjen, men dette er jo et flott seminar med mange deltakere på nett. Som Ulf nevnte i sin introduksjon, så er jo dette seminaret et slags, det er også koblet, det er et prosjekt som NUPI hadde for fiskeri- og havbruksnæringens forskningsfond, som hadde tittelen Konsekvenser for sjømatnæringen av bortfall av EØS-avtalen. Bakgrunnen er jo at det har vært et norsk EU-tabu, og en slags av denne debatten om man skal utrede eller ikke. Der vi på en måte svarer gjennom dette prosjektet at det er greit å analysere alternativer til EØS. Og dette er jo ikke bare handelsavtale eller bortfall, men også medlemskap. Så dette her er kunnskap bra. Vi tar utfordringene i det prosjektet, og dette er viktig å belyse. Og seminaret er altså i forlengelsen av dette prosjektet, hvor tre av forfatterne i denne boken, som Ulf nevnte, deltar med innledning. Så i boken så dekomponerer vi EØS på områder som er viktige for sjømatnæringen og analyserer alternativene. Og noen kapitler peker i retning av at det økonomisk er mer å tape for sjømatnæringen på bortfall av EØS enn å tjene på EU-medlemskap. Men tapet avhenger av hva slags alternativ, og resultatet er ikke bare avhengig av hva vi selv ønsker som modellavtale, men hva vi kan oppnå gjennom forhandlinger. Så forhandlingsstyrken til Norge og hvem vi står overfor vil være viktig for utfallet. Et såkalt bortfall som vi omtaler i boken, og som vi også har fulgt opp senere i et NUPI-seminar og et notat av Ambyl og Lenz. Ambyl har vært en av hovedforhandlerne på sveitsisk side av Sveits, som sa nei til EØS i en folkeavstemning i starten, og senere har bygd opp et omfattende avtalenettverk, og som har vært omtalt som et mulig alternativ for Norge i tidligere debatter for 10-20 år siden. Brexit er på en måte bortfall nummer to av sentrale vesteuropeiske land med høy levestandard og høy integrasjons- og med langvarig integrasjon i Europa. Dette vil jo være et sanntidslaboratorium for analysen av avtalealternativer. Så det vil være viktig med forskning om brexit, også ex post, når vi har bedre data og kan se hva som skjer da, og hva resultatet blir da. For det har vært mange ex ante anslag om at brexit vil føre til redusert vekst og økonomiske tap for Storbritannia. Og noe av grunnen til at det er viktig å forske på dette, det er jo at det er, altså EØS og EU-medlemskap er jo komplekse alternativer og institusjoner med masse 7 hyllemeter lovgivning, som det pleier å bli sagt. Slik at den typen begivenheter som brexit er viktig for å belyse hva som er konsekvensene. Bare kort som bakgrunn, så et par ord om Sveits versus Storbritannia. Som sagt så har Sveits et omfattende avtaleverk bygd opp over lang tid. De forkastet EØS ved folkeavstemning. De har oppnådd mye gjennom disse avtalene. Sist for eksempel i 2020 avtaler om kvotehandel, altså for klimakvotehandel. Men de mangler avtaler på en del områder, for eksempel deler av tjenestehandelen er ikke dekket. Og avtalen er basert på en formell suverenitet, men en slags kvasi-automatisk tilpasning av regelverket på noen områder. For eksempel i boken, så det vil jo Kristel Elvestad snakke om, så har de på en måte en kvasi-automatisk tilpasning på veterinærregler, slik at de slipper grensekontroll på samme måte som Norge gjør gjennom veterinæravtalen. Så var det slik at EU ble lei av dette komplekse systemet og krevet en mer EØS-liknende ordning med større automatikk i harmonisering av regelverk.
Man forhandlet en avtale, ble enige, men denne ble nylig avvist av Sveits. Og EU sier nå at de ikke vil forhandle nye avtaler eller fornye gamle avtaler som utløper. Og for eksempel så utløper avtaler på medisinområdet, som er viktig for Sveits som en stor produsent, slik at der kan på en måte avtaleverket stå i fare. Storbritannia på sin side, de avviste jo prinsipielt som følge av brexit og den politiske situasjonen enhver form for rettslig homogenitet, eller det vi kaller en dynamisk avtale, hvor vi innfører nye regler etter hvert som de kommer. Så Norge er jo fullt tilpasset regelverket på denne måten gjennom EØS, hvor det er en strøm av nye regler, og for eksempel på veterinærspørsmål og grensekontroll, tekniske handelshindringer, er en stor strøm av nye rettsakter hele tiden. Men for Storbritannia var hverken EØS eller sveitsisk løsning aktuelt nå. Og den nye avtalen er da en slags hybrid, men en rent mellomstatlig avtale, hvor felles lovverk er erstattet med felles komiteer og separate regelverk. Og tro det eller ikke, så er Nord-Irland fortsatt fullt med i det indre markedet. Det er jo en stor selvmotsigelse, hvor vi vil se på en måte problemene etter hvert, tenker jeg. Så mellom EU og Storbritannia så er jo handelsavtalen en hovedpilar, naturligvis. Og den gir tollfrihet for industrivarer, fisk og landbruk. Og som dere sikkert har sett i pressen i forbindelse med batterier til elbiler, så er opprinnelsesreglene slik at EU ikke kan telle inn norske batterier for å oppnå tollfrihet i Storbritannia og omvendt. Så dette skaper en fare for norsk eksport av bilbatterier til elbiler, fordi disse utgjør en så stor del av verdien. På tjenesteområder så inneholder den avtalen en selektiv liberalisering med en del avgrensninger, preget litt av den handelspolitiske situasjonen. Avgrenset godkjenning, gjensidig godkjenning av kvalifikasjoner. Så avtalen er mindre dyp enn det indre markedet, naturligvis, men likevel med vidtgående liberaliseringer. Spesielt så er det jo slik at på grunn av dette med britisk avvisning av rettslig homogenitet eller tilpasning, så er det mer begrenset liberalisering der det er et felles regelverk. Dette gjelder veterinærregler, tekniske handelshindringer, TBT som det står her, dels tjenesteområder, for eksempel finans og dataregulering, og aspekter ved felles godkjenning av kvalifikasjoner og andre ordninger. På varehandelen så har man noen lettelser gjennom selektiv bruk av egen erklæringer fra bedriftene, som gjør at grensekontrollen kan bli mindre tyngende, og det gjenstår å se hvor bra dette vil, hvordan dette vil fungere da. Ja, så på personbevegelser så var jo det slik at britene, altså det var jo en del av motivasjonen at man ikke ville ha fri migrasjon. Så det er her med avgrensa rettigheter, og også noe koordinering av trygderettigheter i den nye avtalen. EU krever disse level playing field-klausulene for arbeidsvilkår, konkurransevilkår, inkludert subsidier og miljø, for å hindre at Storbritannia kan satse på å bli et slags Singapore on times, som det har blitt kalt. Altså hvor de skal på en måte oppnå konkurranseevne gjennom regulatorisk konkurranse. Så det har vært diskutert om det er tomme trusler eller om det er en realitet. Men i avtalen ligger det slike regler som gjør at EU kan ta det opp, eventuelt sette deler av avtalen ut av kraft dersom Storbritannia bryter på disse punktene. Så i tillegg til handelsavtalen så vil jo Storbritannia delta i enkelte av EUs program, spesielt viktig er forskning. De deltar også i Euratom, hvor Norge ikke er med av historiske grunner, og enkelte mindre programmer om satellittovervåkning etc. De er ut av Erasmus, de er ut av helseprogrammet, de er ut av dette klimakvotehandelssystemet og vil bygge opp sitt eget. De er delvis ut av politisk arbeid, men har relativt omfattende samarbeidsordninger med deler av dette Eurojust og Europol. Og på sikkerhetspolitikken så vil de seile på de store havene som står fritt, så det vil jo kanskje bli en blandet fornøyelse, det som lever får se.
Så ja, så hva med den norske avtalen med Storbritannia? Den gir 0-12 for industrivarer, som er viktig, fordi at hvis man ikke hadde fått en avtale, så kunne man fått ordinær toll, som ville betydde en tollregning på flere hundre millioner. Fisk og landbruk er ikke veldig mye endret fra EØS, jeg kommer tilbake til det, og her ble da liberalisering for fisk blokkert av norske landbruksinteresser. Britene krevet gjensidighet. Det finnes en brittisk utredning fra en såkalt Trade and Agriculture Commission, hvor de satser på frihandel med matvarer, men de vil ha gjensidighet. Så ellers så ligger jo avtalen ganske tett opp til EU-Storbritannia-avtalen. I henhold til meldingen fra norske myndigheter, så oppnådde man mer på data-roaming, og man oppnådde noe mer på offentlig innkjøp. Men i det store og hele så er avtalen relativt nær opp til EU-Storbritannia. Og dette skyldes dels juridiske føringer, og dels skyldes det handelspolitiske føringer ved at Storbritannia så Norge som en del av det europeiske kretsløpet, og forhandlingene med EU hadde på en måte satt en viss standard for hva som var britiske interesser, og hva de ville unnta fra transport, fri handel, eller fra maritim transport, eller veitrafikk og så videre. Så dette er en omfattende handelsavtale. Det var veldig viktig at den kom på plass, men det er samtidig slutt på sømløsheten i det indre marked, og det er mange begrensninger. Det er en mellomstatlig avtale med ulike komiteer, altså en blandet komité for avtalen og fem underkomiteer. Det er uklart hvor intenst dette administrative samarbeidet vil være. Noen skal møtes innen ett år, andre innen fem år. Men du kan si at det er mer komiteer enn felles regler. Og alt i alt så betyr denne avtalen en kraftig økning i det vi kan kalle paralleliteten i handelspolitikken, ved at Norges relasjon til tredjeland defineres av EU. Dette eksisterte også tidligere. For eksempel på veterinærområdet sier EØS-avtalen at Norge ikke kan inngå avtaler med tredjeland som på en måte berører europeiske regler. Hvis EU innfører karbontoll, kan vi eventuelt få et nytt skritt i den retningen der. Jeg skal gi to eksempler da på denne avtalen. Det første er ikke knyttet til fisk og landbruk, men helse, hvor du har helseprogrammet i EU pluss det indre markedet som føringer da. Og dette er for, på en måte for å illustrere at handelsavtalene ikke bare er snakk om toll, men og EØS er et omfattende samarbeid på mange områder. Storbritannia går da ut av EUs helseprogram og samarbeid og det indre marked på området. Man har inngått en delavtale om godkjenningsprosedyrer i farmasøytisk industri, såkalt good manufacturing practices. Og Norge og Storbritannia har en tilsvarende løsning. Dette betyr at det er ikke lenger felles godkjenning av medisiner. Det europeiske medisinbyrået flyttet til Amsterdam i 2019 fra London. De er ikke med i helseprogrammet, de er ikke med i felles innkjøp av vaksiner som kjent, og ikke med i planene om europeisk beredskap som går via EU. Da. Mens Norge deltar fullt ut gjennom det indre marked, som gir denne godkjenningen av medisiner, etc., og helseprogrammet. Men ikke i tiltak som er finansiert av felles EU-pengene. Du kan si at alenegang er jo lettere for Storbritannia enn for Norge, og mer realistisk, men ikke så bra for Europa, for dette svekker selvfølgelig Europas slagkraft. Jeg vil da gå videre til sjømateksporten, og der har jeg arbeidet med analyse av effektene av ulike scenarier. Dessverre ikke tid til å beregne konsekvensene av avtalen. Men her viser jeg i figuren til høyre norsk sjømateksport til Storbritannia i tre ulike scenarier. Det ene er det vi observerte under EØS-avtalen, med tollvilkårene som var der, pluss mange tollfrie kvoter. 5,8 milliarder. Et alternativ med WTO-toll, hvor vi mister alle tollpreferanser, hvor det faller med en halv milliard til 5,3. Og et scenario med full frihandel, hvor det øker til 7,4. Og den blå søylen viser havbruk, og viser at det er særlig for havbruk at du kunne få en kraftig økning dersom
dersom tollen elimineres. Også for andre fiskeprodukter som inkluderer bearbeidet fisk, blant annet, og skaldyr, så kunne liberalisering ført en kraftig vekst i eksporten. Så resultatene her, de avhenger delvis av elastisiteten, altså prisfølsomheten for eksporten, hvor jeg har brukt resultatet fra en fransk studieforskning, et fransk forskningsarbeid nylig. I toll og tollkvoter er med i disse beregningene, men ikke veterinærkontroll. Og vi kan si at, ja, som sagt, jeg har ikke analysert innholdet i den nye avtalen her, men den nye avtalen er ikke veldig langt fra det som er EØS. Og kanskje dårligere hvis man tar hensyn til kostnaden ved økt veterinærkontroll. Det kan vi prøve å finne ut av mer presist. Men dette med at vi mister muligheten for en økning på 1,5 milliarder i handelen, er en tapt mulighet som kunne gitt arbeidsplasser, flere arbeidsplasser med høy inntjening. Og hva er da problemet med fisk og landbruk? Ja, en problemstilling er jo at vi er ute etter framtidens næringer. Og sjømat har da mange ganger høyere produktivitet enn jordbruk. Og figuren til høyre viser bruttoprodukt eller verdiskapning per årsverk. I akvakultur øverst, fiske og fangst nummer to, fiskeindustri nummer tre, jordbruk den gule kurven nest nederst. Og til slutt så har jeg også trukket fra det som konsumentene betaler i form av økte priser, basert på tall fra OECD om såkalt market price support. Så da ser vi at hvis vi tar hensyn til konsumentbetalingen, så er produktiviteten i jordbruket svært lav, nær null faktisk, mens den er betydelig høyere i hele sjømatsektoren. Så dette er da samfunnsøkonomisk et ulikt bytte. Og det er begge distriktsnæringer. Så vil motargumentet naturligvis være at det er positive ringvirkninger, og det er grunner til å støtte jordbruket. Og svaret er ja, det er sant at det er slike positive ringvirkninger. Men det gjelder jo også fisk, så det er ikke bare landbruk, men også fisk. Og ringvirkningene er både positive og negative for begge. Som handelsøkonom så tenker jeg også at andre land har legitime landbruksinteresser, og når vi stenger markedene for spanske tomater eller skinker, eller med veldig høy tall, så rammer det jo arbeidsplasser der. Men yes, det finnes ringvirkninger eller eksterne virkninger, og disse bør tallfestes og belyses. Poenget er da at dagens politikk, den er basert på høye priser og høy tall. Og Norge er her i verdenstoppen på begge. Vi konkurrerer med Sveits på priser, med Lesotho og noen andre på 12. Høye priser og redusert vareutvalg rammer forbrukerne. Det er forskningen om priser tyder på at importvernet er viktig for de høye prisene. Og dette er da et problem i handelspolitikken som er satt på spissen ved brexit. Og et spørsmål for videre diskusjon, det er om denne støtten til jordbruket kan legges om, slik at den rettes mer direkte mot de mål den skal ivareta. Her trengs en ny diskusjon, og det er også viktige forhold i landbruket som peker i den retning. Høye kapitalkostnader, bruken av migrantarbeidskraft, etc. som er viktig. Her, når det gjelder denne motsetningen i handelspolitikken, så er denne boken som Ulf Sverdrup redigerte i 2015 fortsatt aktuell og åpent tilgjengelig på idun.no. Konklusjonen er da at den nye handelsavtalen er utrolig viktig. Altså for norsk eksport uten olje og gass, så er eksporten til Storbritannia 75% av eksporten til alle de 39 land vi har avtaler med via EFTA. Men for sjømat har vi tapt en viktig mulighet, og brexit er et tilbakeskritt i samarbeid for et sømløst Europa. Så der slutter jeg. Det er mer å si om grensekontroll og veterinærkontroll og fangstkvoter, og jeg gir deg ordet videre. Takk for meg. Takk skal du ha, Arne. Da gir jeg ordet direkte videre til Kristel Elvestad, som skal snakke litt mer om veterinær og grensekontroll, som Arne bare berørt så vidt her. Jeg minner bare om betydningen av at alle sammen holder tiden litt, for da får vi også tid til litt spørsmål og svar med fiskeriministeren her mot tampen. Kristel, vær så god. Ordet ditt, da har du fått opp presentasjonen din, og da ser vi den første siden som heter Ordningen for veterinær grensekontroll. Vær så god. Ja, tusen takk. Det er flott. Da får dere en bodøværing til i dag.
Og så vil jeg bare benytte anledningen til å takke Fiskeri- og havbruksnæringens forskningsfinansieringsordning for finansiering av boka der, som ligger til grunn for den kunnskapen som vi har brukt for å kunne analysere det her temaet som vi har fått i dag. For det her innlegget her, det er jo da ordningen for veterinær grensekontroll som er i frihandelsavtalen med Storbritannia. Hvorvidt kan det her sies å være en ny modell eller løsning? Og jeg vil også si litt om det her. Hva har vi tapt? Hva har vi vunnet gjennom den løsningen som er kommet på plass nå da? Og for å kunne svare på det om avtalen innebærer en ny løsning eller modell, så må vi jo først si noe om den eksisterende løsningen innenfor EU-EØS på det veterinære området. Og det er jo da den løsningen som også var gjeldende for vår samhandling med Storbritannia pre-Brexit, altså frem til den nye avtalen. Og det vi snakker om, det er jo EU sitt regelverk for handel med dyr og animalske produkter som både inkluderer sjømat og landbruksvarer. Og det her er jo en sentral del av EØS-avtalen. Og det er et omfattende regelverk som skal sikre at dyr og animalske produkter på EU-EØS-markedet er trygge, og samtidig som det er viktig at den også balanserer og ivaretar hensynet til fri bevegelse av varer i det indre markedet. Og Norge, vi har jo de samme reglene som EU på dette området, og de her reglene har vi jo fulgt, og vi har oppdatert og implementert i norsk politikk siden, ja, det er over 20 år siden. Og EU-EØS, det fungerer jo som ett marked da, og det er ingen veterinær grensekontroll mellom EU-EØS-land, men det er en streng grensekontroll av import fra land som er utenfor området, såkalt tredje land. Og vi i Norge, vi utfører også tredjelandskontrollen etter EU sitt regelverk. Og da, modell 2 som eksisterer, det er jo da for de som ikke er medlem av EU eller EØS, og som står uten en handelsavtale med EU. Og det er det såkalte tredjelandsregimet. Så det er med andre ord den ordningen som gjelder når man melder seg ut av EU, og da brexit, derfor har jeg skrevet det i en sånn klamme, eller hvis man melder seg ut av EØS for den saks skyld, en nord-exit, så er det da denne tredjelandsordningen som gjelder. For det er jo ikke sånn at det er fritt frem å selge eksempelvis sjømat til EU-markedet, det er omfattende krav. Blant annet så må eksportlandet sine veterinærmyndigheter være godkjent. Virksomhetene som ønsker å eksportere må være godkjent og listeført. Det er krav om helsesertifikater og grensekontroll. Det er 100% dokumentkontroll. Det er også fysiske kontroller og vareforsendelser og laboratorietester. Og eksempelvis så er det fysisk kontroll av 20% av all fersk, frossen, salt og tørka medisert sjømat inn til EU fra Finland. Men så er det jo det at det er mulig å få på plass en handelsavtale med EU som kan innebære forenklinger av kravene til veterinær grensekontroll. Og i boka vår, som Arne har nevnt, Sjømatnæringen i Europa, EØS og alternativene, så har vi jo sett på ulike varianter av det her. Og EU har i dag en titalls handelsavtaler med varierende grad av forenkling på det veterinære området. Og det er egentlig to måter man kan få til det på. Enten så må man rett og slett akseptere EU sitt regelverk og implementere egen lovgivning, som Færøyene har en handelsavtale med i sånn ordning. Eller så kan også EU akseptere eksportlandet sine reguleringer og kontrollsystemer som tilsvarende sine egne, sånn som såkalt ekvivalensavtaler vil gi. Og det har Canada eksempelvis i sin handelsavtale med EU, CETA-avtalen. Der har de en forenklet og lettelse, mindre fysiske kontroller enn det som tredjelandsregimet gir. Men det er altså ikke en sånn avtale som vi har fått med Storbritannia. Det er heller ikke det som ligger til grunn i Storbritannias avtale med EU. Og jeg skal si litt om det for da å svare på hovedspørsmålet. For det kan jo være sånn at man har en frihandelsavtale med EU, men det vil ikke innebære nødvendigvis at man får forenklinger og lettelser i kravene til veterinær grensekontroll inn til EU-EØS-området. Og det er eksempler på det som vi også har i boka, som for eksempel frihandelsavtalen med Chile. Men det er sånn at den handelsavtalen som er mellom Storbritannia og EU, den har heller ingen sånne type lettelser, og ikke avtalen vi har fått med Storbritannia. For det er i praksis en ordinær tredjelandsvilkår og tredjelandsregime som gjelder, uten forenklinger eller lettelser i kravene til helsesertifikater og veterinær grensekontroll. Så svaret på spørsmålet er at
den avtalen vi har med Storbritannia på det veterinære området, det er ingen ny modell eller løsning. Og da skal jeg si litt om hva vi kan si vi har vunnet, og litt hva vi har tapt, og veien fremover. Uten å gå i noen detaljer på dette er jo komplekse ting og mye detaljer, men avtalen slår fast noen viktige prinsipper. Det at på det veterinære området så skal det være risikobasert regulering og kontroll. Og det skal ikke være vilkårlig eller tiltak, ikke forskjellsbehandling og minst mulig handelshindrende i tråd med internasjonale avtaler. Så det legges til grunn både WTO sin SPS-avtale og internasjonale standarder innenfor mattrygghet, plante- og dyrehelse. Så det er jo viktig at avtalen slår fast. Og tekstlig og innholdsmessig så ligger avtalen veldig tett opp til det som EU og Storbritannia har blitt enige om. Og avtalen gir oss, som var sagt av flere her, like vilkår som det EU og Storbritannia-avtalen gir. Men så er det sånn at EØS-avtalen det er den ramma som Norge må forholde seg til når vi skal ha forhandlinger om frihandelsavtaler. Og det er derfor et viktig poeng å si at avtalen sånn sett ivaretar forpliktelsene vi har i EØS-avtalen. For vi er forpliktet til å følge EU sitt importregelverk, og vi kan ikke fremforhandle lettelser eller forenklinger mot tredjeland så lenge EU ikke har gjort det samme. Derfor er det viktig at denne avtalen innebærer et såkalt dynamisk element, sånn at det skal være en årlig gjennomgang av avtalen, og se på mulighetene for å endre og oppdatere den i lys av den utviklingen som skjer i avtalen mellom Storbritannia og EU. Så poenget er at dersom EU og Storbritannia forhandler frem bedre vilkår i fremtiden, så vil EFTA Norge da kunne få tilsvarende. Og det kan også nevnes at avtalen har gode rammer for det institusjonelle samarbeidet mellom partene, sånn som ordninger for konsultasjon og tvisteløsning dersom det skulle bli konflikter knyttet til veterinære forhold. Men så er det jo også sånn at situasjonen er åpenbart den at det vil komme nye kostnader som blir belastet sjømatnæringen når Storbritannia innfører krav om helsesertifikater for fisk og sjømat fra 1. oktober. Mattilsynet har beregnet at det kan være snakk om å utstede omkring 10.000 sertifikater årlig. Og per i dag så vet vi at det her sertifikatet det koster 345 kroner, og vi snakker da om en kostnad på 3,5 millioner kroner. Det er kanskje ikke så avskrekkende i seg selv, men her er det snakk om fysiske dokumenter, og dermed også tidkravene og administrativ byrde for bedriftene. Storbritannia er i gang med å teste ut elektroniske dokumenter og elektronisk signatur av helsesertifikater. Så her bør norske myndigheter følge opp og få på plass digitale løsninger. Men vi kan også regne med at kostnaden knyttet til tidsbruken ved selve grensekontrollen som blir innført fra 1. januar, og en prøvetaking og venting på grensen, det er det som på en måte vil bli den store kostnaden. Og en kalkyle fra Mathisen og Solvold i boka, så tilsier det en mulig merkostnad opp mot 46 millioner kroner. Og da har de jo gjort noen forutsetninger i den beregningen, med 20% prøvetaking og opp til 24 timers forsinkelser på grensen for sjømateksporten. Og så er det et tredje element som handler om import. Fra 1. januar så har vi hatt krav om sertifikat av import av varer fra Storbritannia til Norge. Og dette har blant annet påvirket de som er avhengig av importert fiskefôr, og hvor gods nå i dag må gå gjennom Esberg og losses ut i Danmark før kontroll før den kan videresendes. Så det er nå en dialog med næringen om å få på plass grensestasjoner i Karmøy i Rogaland, som er godkjent for å håndtere og godkjenne sånne varekategorier og kan lette kontrollen for næringslivet. Så jeg vil avslutte med å si at så vidt vi vet, så er dette er liksom status nå. Situasjonen kan endre seg, men de bedre vilkårene som kan komme i fremtiden, det er avhengig av utviklingen i EU-Storbritannia-avtalen. Så for Storbritannia har jo forpliktet seg til å gi oss Norge like gode vilkår som EU. Så partene kan jo i fremtiden komme til enighet om forenkling og lettelse i veterinær grensekontrollen. Og det foreligger en forslag til veterinæravtale. Så Norge kan starte forhandlinger om en tilsvarende avtale med Storbritannia når EU-Storbritannia-avtale foreligger.
Men sånn som det er nå, og sånn som forhandlingsklima har vært mellom partene, så har det vært veldig vanskelig. Og britene har jo helt frivillig meldt seg ut av EU, og de ønsker jo å etablere egne reguleringer og egne systemer på dette området. Og det gjør jo selvfølgelig forhandlingene sånn som krevende. Og EU på sin side, de legger vekt på at Storbritannia må jo ta konsekvensene av sin utmelding, og de er lite villige til å gi Storbritannia muligheten til å bare plukke ut de fordelene de ønsker seg selv, og la resten være såkalt cherry picking. Så avslutningsvis så kan man si at det kan være grunn til å ha ganske så moderate forventninger til hva utfallet av en fremtidig avtale mellom EU og Storbritannia kan bli, og dermed hva vi kan få i neste omgang. Så jeg vil bare avslutte med å si at fokus nå, det bør være på å legge best mulig til rette for at de ordningene som faktisk nå kommer til å bli en realitet, vil gi så lite belastning som mulig for sjømatnæringen. Det var det. Tusen takk, Kristel. Tusen takk. Det er jo sånn at når vi handler med sjømat og fisk, da, så er jo ene spørsmål om toll og kvoter. Og det andre spørsmålet er det som du har vært inne på nå, om ulike handelshindringer knyttet til veterinære spørsmål. Så tusen takk for at du brakt opp det poenget. Jeg vil også bare si da, for de som ikke husker så langt tilbake, men da Norge forhandlet EØS-avtalen, så hadde vi egentlig ikke inne veterinæravtalen først. Den kom først et par år etterpå. Vi skal ikke utelukke at det også kan komme noe sånt i forholdet mellom Storbritannia og EU også, og da ville dette kunne endre seg, sånn som du var inne på mot slutten. Vi har fått et spørsmål fra Egil Ho, som går direkte til ditt innlegg, Arne. Så jeg bare lurer på om du kan svare direkte på det i chatten. Det er kanskje greit, for det går på liksom dine måter, om du har tatt med verdiskapning og arbeidsplasser i næringsmiddelindustrien, når du hadde denne grafen om produktivitet i ulike næringer her under jordbruket. Men før vi kommer så langt, kanskje du kan se på det, Arne. Men da har jeg lyst til å gi ordet til Trond Bjørndal, som skal snakke om konsekvenser for fangstkvotene, som vi egentlig ikke har vært så langt, mye inne på så langt. Og det er jo områder som vi ikke nødvendigvis har avtaler nå med EU, nei, Storbritannia om. Trond, vær så god, ordet ditt. Ja, takk for invitasjon til å snakke om brexit og konsekvenser for fangstkvoter. Jeg vil ta til med å snakke litt generelt om konsekvenserne av brexit. I utgangspunktet hadde Storbritannia ønske om å forhandle om fiskeri separat fra handel. Resultatet var derimot en avtale som inkluderer fisk, handel, luftfart og mye mer. UK-EU Trade and Cooperation Agreement. Med andre ord, alt henger sammen. Partene ble enige om å videreføre en forvaltningsavtale fra 1980, som går på felles forvaltning av delte bestander i Nordsjøen. Denne ble nå videreført mellom Storbritannia, Norge og EU, med fastsetting av kvoter for 2021. Medan Storbritannia og EU nylig har undertegnet en fiskeriavtale for i år, har Norge og Storbritannia ikke blitt enige om en slik avtale. Et par konsekvenser av det er at Storbritannia ikke har tilgang til torskekvote i norsk økonomisk zone i Barentshavet, mens norske fiskere ikke har tilgjenge til britisk zone. Dette omfatter fiske etter makrell, nordsjøsild, kolmule og sei i Nordsjøen. Dette er fiskeri der 50-80% av norske kvoter har vært fisket i britisk zone de senere årene. Dette kartet viser havområder i Nordatlanteren, Norskehavet, Nordsjøen, Barentshavet og ikke minst Svalbard-sona. Også her så kan en si at alt henger sammen. Jeg skal lide videre, snakke mer om makrell i Norske havet og torsk i Svalbard-sona. De viktige bestandene i Norske havet er makrell, norsk vårgytende sild og kolmule. Som følge av brexit har det skjedd viktige institusjonelle endringer
når det gjelder fiskeriforvaltning i norske havet. Storbritannia er nå kyststat for alle disse bestandene. EU er kyststat for makrell og kolmule, men derimot fjernfiskestat for sild. Makrell er svært viktig for fiskeri for Storbritannia, mens sild og kolmule er ubetydelige. I britisk zone er som nevnt viktig for norske fiskere. I en spelteoretisk situasjon er det slik at dess flere land som er involvert, dess vanskeligere blir det å komme fram til en samarbeidsløsning. Brexit kan derfor gjøre situasjonen i norske havet, som i utgangspunktet er vanskelig, enda vanskeligere. Dette kan en se alt er tilfelle. Denne figuren viser gytebestand, SSB, og totalfangst for makrell i norske havet fra 1980 og fram til i dag. For makrell er det ingen samarbeidsavtale mellom de involverte landene. Bestanden er redusert fra vel 5 millioner tonn i 2014-2015 til ca. 3,8 millioner tonn i dag. Det internasjonale havforskningsrådet, ICES, gir hvert år råd om fangstkvoter. Denne tabellen viser kvoter og ICES råd for makrell i norske havet for 2020 og 2021. ICES har tilrådd en reduksjon i totalkvoter fra 922 000 tonn i 2020 til 852 000 tonn i 2021. Det er likevel slik at de enkelte landene fastsetter nasjonale kvoter. Og en ser at summen av nasjonale kvoter har økt fra 1 million og 74.000 tonn i 2020 til vel 1,2 millioner tonn i 2021, til tross for at ICES mener at totalfangsten bør reduseres. Som en konsekvens av dette er det all grunn til å rekne med videre bestandsnedgang i 2021. Hvert land setter sine kvoter relativt til ICES sitt råd for totalkvote. Det vil si, en tildeler seg selv en prosentvis del av denne kvoten. Denne tabellen viser relative kvoter for 2020 og 2021. Når en summerer opp, finner en at for 2020 er summen av nasjonale kvoter 113% av ICES sitt råd, men det øker til hele 134,5% for 2021. For 2021 har Island, Færøyene og Norge øket sine kvoter. Sum EU og Storbritannia for 2021 er det samme som for EU for 2020, slik at her er det ingen endring. Størst øke er det for Norge, fra 22,5% til 35% i 2021. Dette er trolig en konsekvens av at norske fiskere ikke lenger har tilgjenge til britisk zone. En kan til dels se på dette som en taktisk posisjonering fra norsk side, men det vil neppe gjøre forhandlingene enklere. Så til Barentshavet, og her vil jeg bare komme inn på Svalbard. Fiskerivernsona rundt Svalbard var innført per 15. juni 1977. Det er grunn til å peke på at fiskerivernsona er ikke en økonomisk zone. Siden 1986 har EU hatt en totalkvote på 3,77% av THC. EU og Norge har hvert år fastsett like store tredjelandskvoter til EU. En har vært samde om å være usamde, og dette har fungert i flere tiår. For
2021 er situasjonen følgende. Norge har allokert EU en torskekvote på 17.885 tonn, som er mindre enn ut fra den tradisjonelle fordelingsnøkkelen. Ut fra den tradisjonelle fordelingsnøkkelen har EU allokert seg selv en torskekvote på 28.400 tonn, det vil si vel 10.500 tonn mer enn det Norge har fastsatt. I tillegg har EU allokert en kvote på 4.300 tonn til Storbritannia, men uten at det har noen juridisk konsekvens. Norge har allokert Storbritannia en torskekvote på 5.500 tonn for i år. Og ifølge NFD er det et overskott på 9.674 tonn av tredjelandskvote for 2021. Halvparten av dette overskottet tilhører Russland. Den norske reduksjonen i kvoter skjedde uten konsultasjon med EU. Helt fra Jens Evensens tid har Norge konsultert sine samarbeidspartnere på fiskeriområdet. Det er derfor oppsiktsvekkende at en uten forhandlinger med EU endrer på en fordelingsnøkkel som har fungert i 36 år. EU har ikke akseptert kvotereduksjonen. Det skjer for tida noteutveksling mellom Norge og EU, og med rimelig skarp ordbruk. EU er nå i ferd med å utforme en ny note til UD. Alt tyder på at den her står overfor den største fiskerikonflikten i Nord-Atlanteren på mange tiår. For interesserte kan jeg vise til en artikkel som nettopp er publisert, der Svalbard-traktaten også ble analysert. Til slutt, kort om konsekvensene av disse fiskerikonfliktene. Det har alltid vært norsk politikk at den skal forandre separat om ressurstilgang og handelspolitikk, selv om man ikke alltid har klart å gjøre det. Når det gjelder Storbritannia og EU, så hadde som nevnt Storbritannia samme utgangspunkt som Norge, men nådde ikke fram. Dersom en av partene gjennomfører ensidige tiltak på fiskerisektoren, kan den andre part uten videre gjennomføre handelstiltak. I første omgang er det tale om å fjerne fritak på fisk. I Svalbard-sona kan det skje en juridisk prosess, men det er også spørsmål om man kan vente andre tiltak fra EU. Parlamentsmedlemmer fra Hull har i parlamentet tatt opp at Storbritannia bør bruke markedstilgang for norske fiskeriprodukt i forhandlingene med Norge om fiskeriavtalen. Så konklusjonen er at det er vanskelig å predikere hva disse fiskerikonfliktene kan medføre på andre områder. Mange takk. Ok, tusen takk, Trond. Da er vi tilbake i og for seg her, og vi har et kvarter kanskje for å ha litt kommentarer. Og nå har jo da Trond Bjørndal også dekket dette viktige spørsmålet med kvoter og tilgang til ressurser, som er på en måte den tredje store jokeren når vi kommer til fisk, da, altså toll og veterinære spørsmål, og så kvoter. Jeg tenker at jeg skal invitere fiskeriministeren opp her nå. Så hvis du står der, så holder vi en god halvannen meter avstand oss imellom. Men jeg tenker kanskje du skal få ordet først til å bare reflektere litt over noen av de innspillene som har kommet. Det er også noen spørsmål i chatten som går på litt av det samme, tenker jeg, som Trond Bjørndal var inne på, nemlig dette med om fordeling av kvoter. Tiril Boska, en student, har sendt det spørsmålet. Så kanskje du har lyst til å begynne der? Ja, det er jo et stort spørsmål.
Norge er jo et land med store naturressurser, og fiskeriene er jo en veldig viktig del av det. Så tenker jeg også at det er litt sånn store bilder, så er det jo, når vi snakker om alternative virkeligheter, da, så er det jo også viktig å huske på at det vi har fått til med Svalbardtraktaten i sin tid, er jo at man da fikk slutt på Vill Vest og anarkifiske i både nær sagt norsk økonomisk zone. Jeg vet ikke om noen husker han. Oluf hadde jo en sketsj om den tyske tråleren som nesten tok han og sto ned i fjæra. Men i det store bildet så er det viktig at vi husker på at vi har fått litt ordning og reda i forhold til hvordan det var for noen få tiår siden. Og så er det jo riktig på et vis at det har spisset seg litt til, men det er jo også forårsaket av egentlig brexit, fordi at de historiske kvotene i Svalbardsonen var jo basert på historisk fiske, og England brakte jo med seg sin historiske andel inn i EU, og når de nå går ut så skapte det en ny situasjon hvor på den ene siden EU og UK forhandlet separat seg imellom om hvor mye England skal få med seg av den torskekvota som de hadde da mens de var med i EU, ut av det som er av torsk i Svalbardsonen. Så det er litt av bakgrunnen for at man får den litt uoversiktlige overgangsperioden. Så vil jeg vel si at det er vel ofte sånn at når det er i skilsmisse, så det går seg til etter hvert, men det er alltid litt overgangsproblemer. Jeg er jo selv skilt en gang, og jeg kan bekrefte at det er tilfellet, men det går seg til over tid, og det tror jeg jo, jeg håper at det vil gjøre her også, for ingen parter er kjent med at vi får anarki når det gjelder beskatning av fiskebestandene. Norge har alltid vært og vil alltid være ekstremt pragmatisk og løsningsorientert. Det må vi være som et lite land. Og det handler til syvende og sist om bærekraftig forvaltning av fiskebestandene. Og vi har jo fått til et veldig godt samarbeid over mange tiår med russerne, for eksempel, som er et slags fundament i fiskeriforvaltningen. Så vil jeg si at det er da kjempeviktig at vi kommer i mål med de forskjellige kyststatene her. Nå har vi fastsatt en egen kvote på makrell for eksempel i år, og spisset situasjonen litt grann, basert på at vi gjennom mange år egentlig, i hvert fall etter norsk oppfatning, har tatt for lite av den kvota, mens andre land ikke har tatt sitt ansvar. Så vi håper jo at den spissingen av situasjonen skal føre til at vi får en normalisering av en situasjon med et godt kyststatssamarbeid, som egentlig alle kyststatene er veldig godt kjent med. Og så vil jeg vel si at det er på en måte litt feil å si at EU ikke ble konsultert. De ble orientert om at Norge vil fastsette kvote på torsk i Svalbardsonen basert på rest-EU sin historiske andel av torskekvota. Mens England da fikk 5500 tonn, som var en sånn engangskvote, og så håper vi at vi skal få det inn i sånn normale former etter hvert. Så over helt kjapt når det gjelder det som går på frihandelsavtalen, så tenker jeg at ja, det blir stilt spørsmål med er det her et tilbakeskritt for norsk sjømatnæring? Er det en tapt mulighet? Og da har jeg jo lyst til å si at i hver forhandling så er det jo to parter. Det er ikke sånn at Norge alene kan sette seg ned og bestemme seg for hva vi skal få til. Sånn at det vi har fått til av resultatene, og så er det også viktig å si at det tallet på 1,5 milliard som da er fremhevet, er et tall som er veldig vanskelig å anslå effektene av. Og det baserer seg mye på at hvis vi hadde fått 0% toll i stedet for 2% toll på rund laks, så ville vi sånn i all hovedsak kunne tjent 1,5 milliard mer. Men det er flere parter i forhandling, og vi skulle gjerne ha fått et enda bedre resultat, men jeg er egentlig veldig fornøyd med at vi punkt 1 har fått en avtale på plass, og punkt 2 også har fått til enkelte forbedringer. Og så er det en balansert avtale i forhold til norsk landbruk, som også er viktig i distriktsarbeidsplasser rundt omkring. Så tenker jeg at vi må også ha i mente at en midlertidig avtale vil ha skapt stor uforutsigbarhet for norsk næringsliv generelt, også for sjømatnæringen. Det ville ha vært en midlertidig avtale som kunne med oppsigelsesfrist på 6 måneder. Det er ikke noen tjenlig situasjon. Nå skal jo frihandelsavtalen behandles i Stortinget nå torsdag 17. Og det er jo all grunn til å tro at den avtalen går igjennom i Stortinget nå. Og så må vi da, som en kjent hotelleier sier, vi må selge de jordbærene vi har.
Og så handler det om å prøve å forbedre og jobbe daglig med å forbedre og kontinuerlig markedsadgangen fremover og få enda mer effekt og arbeidsplasser for det i norsk sjømatnæring. Jeg tror jo at det ligger veldig mange muligheter for sjømaten vår i årene fremover. Det handler om små endringer i konsum av sjømat i verden. Det kommer til å bli mye mer fokus på at sjømat er sunt, det er klimavennlig. Jeg tror at vi kommer til å se et økende forbruk av det i årene fremover, og det betyr store muligheter for Norge i årene fremover. Mm. Tusen takk. Et par minutter til. Altså, jeg er helt enig, selvsagt, i det at sjømat kommer til å bli viktigere. Og det er bedre å få en avtale enn ingen avtale. Og mye i denne avtalen er på en måte opprettholde status quo. Bare et par tre små refleksjoner. Kanskje litt vanskelige spørsmål her mot slutten. Du nevner av og til England. Men du mener Storbritannia, så jeg sa. Og det er litt viktig å vite at Skottland, hvis Skottland skal melde seg ut av Storbritannia, så får vi enda en kyststat. Kanskje det flytter seg, og det kommer i hvert fall til å gjøre disse forhandlingene enda noen hakk vanskeligere. Det er også sånn at britisk fiskeflåte ikke nødvendigvis eies av briter, men det er islendinger og andre som er inne og er med å eie, som også gjør at noen av disse forhandlingene, på en måte islendinger, har satt litt på ulike sider av bordet her i noen av disse forhandlingene, tror jeg er riktig å si. Men Bjørndal tok opp et par viktige poeng, som jeg synes du kommer ikke helt unna. Først er å si at, ok, når man ikke klarer å bli enig om en fiskekvotefordeling, så har man besluttet å øke kvotene, sånn som vi hørte på makrell, som på sikt kan bety at bestanden blir mindre bæredyktig. Og det andre er dette i Svalbard-sonen, at man har, ok, fordi at du skal gi noe til UK, men ikke klarer å finne de som frie ressurser, så tar man litt fra EUs kvote. Eller andel der oppe. Det er det som har skjedd egentlig. Så det er sånn som du sier, man prøver å rydde opp litt i restene, men gjennom det så skaper man også noen nye vanskeligheter. Men i og med at vi er så heldige å ha deg her da, som du kan også, og Arne var inne på dette med avveininger mellom landbruksinteressene, så kanskje det vi kaller defensive interesser i Norge, og så har vi de offensive interessene. Kan ikke du dele litt rann om Hva har vært stridstema innad i regjeringen her? Vil du si til sjømatnæringen at vi klarte ikke å gi så mye til sjømatnæringen som dere ønsket, fordi at vi har tilfredsstilt noen på landbrukssiden? Eller, altså, hva har vært diskusjonene og trade-offen? Arne sa at det var noen gevinster her. Ja, altså jeg kan jo ikke si så mye om detaljene i diskusjonene, men bare si at det er jo også en annen part her som vi ikke må glemme, som heter da UK, som du da skal forholde deg til. Og så er det jo, vil jo alltid være avhengig av, fra norsk side så er det jo et felles mål. Men britene ønsker jo frihandel i for seg med fisk mot at det kom frihandel på mer landbruksvarer. Ja da, du kan jo si at de har jo i avtalen sin med EU, så har jo de frihandel alle veier da. Men det er jo ikke det som vi ønsker som løsning. Så man må på en måte, når jeg sier selv de jordbærene man har, så må man forholde seg og sette kartet litt etter terrenget. Og jeg synes at vi har fått på plass en god avtale. Vi har fått til videreføring av de betingelsene vi har og er vant til i EU. Og så har vi fått til noen forbedringer som er viktige, ikke minst for fiskeindustrien, som har vært en utfordring fordi at den har slettet med dårlig lønnsomhet de siste årene. Og så en ting som jeg glemte i sted, må nevne det før jeg glemte, det er jo at det er jo en veldig viktig tekst i avtalen om at Norge skal likebehandles med EU når det gjelder det her med for eksempel veterinærkontroll. Så hvis det kommer forbedringer på det området, så vil Norge automatisk få de samme forbedringene. Og begge land vil i utgangspunktet ha en interesse av at handelen skal flyte enklest mulig. Det samme vil jo andre veien for engelsk næringsliv som skal selge sine varer og tjenester. De vil også ønske at det skal flyte greit. Og så var det altså rundt det. Det er jo en stor problematikk rundt det her med kyststata. Og tenk at vi skal være stolte av i Norge det vi har fått til på bærekraftig forvaltning av fiskebestandene. Og det russiske samarbeidet er jo veldig viktig. Og så på enkelte fiskeslag her så har vi ikke kommet i mål, og vi har da vært også i nær samråd med næringen selv og spiss situasjonen litt på makrell etter mange år med
uten å egentlig få tingene litt ordnet former. Det kan jo hende at man risikerer at det da blir et overfiske, men det vil da presse frem en løsning for alle kyststater er interessert i at det også skal være fisk og fisk til neste år, for å si det sånn. Så det er jo beklagelig at vi er nødt til å gå til det steget. Det har vi ikke gjort før, mer bekjent, men det er egentlig for å prøve å få på plass en normal løsning som innebærer at man har jo en viss enighet om hva de forskjellige kyststatene har som andel av de forskjellige bestandene, og det handler om å finne en bærekraftig løsning på det, og en rimelig fordeling. Og det har vært skjevfordeling tidligere etter våre syn. Og det samme gjelder da torsken i Svalbardsonen. Det er klart EU ønsker selvfølgelig å beholde hele denne andelen som de hadde også når England var med. Så de har jo da gått til skritt å fastsette sin egen kvote der, som nå kommer den norsk fastsatte kvota til å være oppfisket i juli-august. Og så får vi se hvordan den saken går, men vi kan jo ikke akseptere at andre land fastsetter kvota i norske farvann. Så det er jo en utfordring det der, men jeg har jo tro på at man kommer til å få til gode løsninger underveis. Og så har det jo vært eksempler historisk på at ting har spisset seg med fiske i smutthull og sånne type ting, men det, til syvende og sist er det her, det handler om bærekraftig forvaltning av fiskebestandene, og da det siste som er ønskelig er at det blir anarki og vild vest tilstand, hvor land bare opererer på egen hånd. Det er ingen kjent med egentlig. Ok, jeg ser tiden løpe, så jeg tror vi skal avslutte der. Så sier jeg tusen takk til Arne Melkjord, til Trond Bjørndal, til Kristel Elvestad for gode innlegg. Tusen takk til alle som har deltatt i møtet. Og ikke minst tusen takk til Odd Emil Ingebrigtsen, som er vår fiskeriminister, som har vært med å belyse diskusjonen. Så hva er takeaway-punktet fra seminaret? Det er sikkert mange ulike ting, men en ting som i hvert fall slår meg er at brexit, det er ikke noe som foregår der ute. Det er noe som berører oss på alle mulige måter. Vi har hentet noen gevinster av at EU har forhandlet sine avtaler. Samtidig så en del restområder som må forhandles. Så har man kommet et stykke, men det er fortsatt mange uklarheter og fortsatt en god del usikkerhet om hva som kommer i det videre. Så, og disse rammebetingelsene blir jo veldig viktige for en næring som ventelig vil bli bare viktigere og viktigere. Så vi ved NUPI kommer til å jobbe videre med disse spørsmålene, og sammen med gode kollegaer ved andre institusjoner. Så stay tuned. Og jeg minner bare også om disse bøkene som ligger i chatten, som dere kan laste ned, og kanskje dere kan hente noen innsikter, også, ikke bare om sjømat, men også om norsk handelspolitikk generelt. Så tusen takk til alle for at dere deltok, og ikke minst tusen takk til deg, fiskeriminister. Tusen takk. Ha det bra. Ha det godt.